Velkommen, Christian. Tusen takk. Ja, veldig hyggelig at du kunne komme hit til Zone 2, altså. Det er lenge siden nå. Det er et år siden. Så jeg er litt skuffet at du liksom ikke ringt før, men ok, men det er helt ok. Ja, du skal få komme litt kortere tid neste gang da, hvis det er greit. Men du, premiere på Valen TV, på TVNorge. For dere som ikke er inne i sånn rating-verden da, så jeg tippet at det kommer til å ha sånn ca. 300 000 seere. Og så smelter det til med 666 000 seere på premiere. Det er utrolig bra. Ja. Det har gått over all forventning. Jeg var fornøyd med hvis det hadde kommet 210.000, men jeg er litt sånn... Altså, hvis Saddam Hussein for eksempel hadde sagt at i kveld så skal jeg tale til folket, så hadde jo jeg også skrutt på, men jeg liker ikke mannen for det. Så vi får vente og se når det begynner å stabilisere seg litt etter hvert, så... Men jeg skjønner ingenting. Jeg tror ikke det har gått opp ennå. Men det koser meg. Ja, gæren. 150.000 så Fartøyvalen, det showet du hadde. Ja, det har jeg spilt i 3 år, og da tenker jeg liksom at i løpet av en halvtime på en kveld, så er det liksom 4-5 ganger så mye. Akkurat. Men når du får økt popularitet, hvordan merker du det i praksis? Min hverdag har ikke forandret seg noe særlig. Jeg jobber like mye, og så får litt for lite tid til kompiser. Men jeg ser det var sånn Xbox her i dag. Jeg kjøpte min etter PlayStation 2. Jeg håper man får bruke litt tid på den. Det var skuffelse, altså. Nei? Jo. Jeg er jo sånn PC-spill-frikk, men det der med PlayStation 2, disse her konsolene, du klarer ikke å sikte eller noen ting, så det var... Nei, for jeg tenker, når du har PC, så har du mus, og så har du tastatur. Ja, men da holder siktet seg der som du har mus, ja. Men det gjør, på PlayStation så vingler du jo overalt. Ja, så skal du gå til venstre, så skal du gå til høyre, og så har du dem. Har du kjørt bilspill da? Nei, men jeg har litt lyst på sånn konsol, men jeg har ikke tårt, for jeg har fått litt kjeft tidligere, fordi jeg har brukt litt for mye tid på PC-en når jeg først har litt fritid, men nå er jo ikke det noen problem, så det skal gå. Jeg tror jeg får litt bedre fritid nå. Ja, det er bra. Vi skal snakke litt mer om spill etterpå, hvis det er greit for det. Ja, jeg er med på alt utenom drabeg, så det. Ok. Var du nervøs før du begynte på TV-showet ditt? Hvordan var det bare et helt TV-show? Nei, jeg var faktisk ikke det, for det er sånn som du, når du skal til tannlegen, så er det sånn at du har gått og gruet deg så lenge, så nå er det bare sånn, bare får du over, bare skyt meg, og så er det gjort, men... Når programmet liksom var ferdig, da tenkte jeg, uff, jeg får håpe liksom folk ikke er for skuffet, fordi at du har alltid en evig kamp med de som promoterer TV-programmet ditt, kontra du, gjerne liksom, hvis du skal promotere en film, for eksempel, så vil du som har skrevet stykket, vil helst ikke fortelle om gutten får jenter eller ei. Har de seg, eller så har de seg ikke. Mens promofolk og gjerne vil vise det, for å trekke mest mulig folk. Men så er jeg litt sånn, for ikke håpe at folk er for skuffet, for meningen var å lage et underholdningsprogram, ikke et beinhakket humorprogram. Så jeg får håpe at folk gir en sjanse til på mandag, og gjerne episoder eller to til, så får vi se. Vi kan se et klipp. Ja. Som gjør det, så er det klipp på Valen-TV. Og velkommen til Tor av den Flos fotballskole. Skjeggetrikset. Løsne strikken i kjortsen. Løp med ballen. Kjortsen sklir lenger og lenger ned. Men pass på at du ikke løsner strikken for mye. For plutselig så kan du se helt heim. Tor av den Flos fotballskole. Løp og kjøy. Da er ikke noen samme leik. Selv Odyssé, og det med akvareller, så også mange ganger tidligere, altså det med akvarium på en måte, altså det er jo du litt mer, du fikk meg jo, for at koraller, det er jo et levende otop. Ja, det er veldig bra. Morten Harketen, det er helt, ja, det er, jeg har ikke sett noe som gjort det bedre enn da. Ja, takk skal du ha. Jeg var veldig sånn skeptisk til hvordan Morten ville ta det begynner med, for jeg hadde vel, både Magne og Morten liksom, har vært noen av mine liksom, største idoler opp gjennom alle år, og jeg var veldig spent på hvordan de ville ta det, for mitt inntrykk er liksom, som vanligvis når du har et idol, så bør du helst ikke møte det, for når du møter dem, så finner du enten ut at det er rasshøl, eller at det ikke er sånn som du har. Men de gutter der, positivt overrasket meg sammen, det var, det er jordnære gutter, altså. Ja, for Morten Harket, du møtte faktisk han på ordentlig også. Vi har bilder av det, tror jeg. Har du det? Bilder av Morten Harket. Ja, det kommer snart, tror jeg. Ja. Nå må dere begynne å jobbe der ute, altså. Nå kjenner jeg. Her selv møtte faktisk Morten Harket. Ja, han... Det er en liten sånn, for vanligvis har vi hatt de i studio, de som jeg skal eventuelt imitere. Ja. Men vi gjorde en liten vri her, så... Men den får du se på mandag. Og den kommer på mandag, ja. Den kommer på mandag, ja. Ok, men så. Du møtte noen andre også. Du møtte DDE, men jeg kan ta etterpå, kanskje. Ja, ja for det at det... Og de gutta der også, altså det er sånn... Jeg hadde 7 stykker på blokker som jeg hadde lyst til å treffe her i studio. Og det som jeg sa til deg, at vi er i en talkshow-setting nå. Se for deg at dette går direkte, og hvis talkshow-verten finner på et eller annet eller stiller feil spørsmål, så må du bare oppføre deg som om det går live.
Dette, ja, dette er såkalt jammen. Det koster jo penger å leie TV-studio. Og vi fikk så kjeft av produsenten, for vi holdt... Ja, som du ser, vi holdt på med litt andre ting enn å konsentrere oss om det som vi egentlig skulle gjøre. Så dette var før jeg hadde fått på sminken og... Men du er faktisk fan av DDE? Skal jeg være helt ærlig, så har jeg ikke hørt så veldig mye på DDE før, men etter jeg traff de, så er de gutta der, altså, jeg faktisk fikk mye mer respekt for dem når jeg har truffet dem, for de er virkelig så jordnære som de faktisk virker på TV-en. Ja. Det er kjempegutta hele gjengen. Men det ødela ikke ditt, din måte å parodere deg på, du klarer fortsatt å holde distansen og... Ja, det var det jeg var litt sånn redd for, om jeg ville tenke liksom, oi, Torge kjører en heis ut, ja, og hvordan ville jeg reagere, men de bare sa, kjør på oss. Ikke noe problem med det. Nei, så det var veldig bra. Veldig bra. Så bra. Kjønner en Sony 2-parodi, tror du, om ikke noe år? Nei. Kanskje? Ja, tenk på det. Ja, jeg skal tenke litt på det. Så bra. Har noen av stjerner blitt sure? Ingen har blitt sure? I så fall så har jeg ikke tårt å sagt det. Men til nå, bankibordet, så... Men det, jeg har vært veldig obs på det at jeg imiterer kun og gjør kun personer som jeg har veldig stor respekt for, som jeg liker. Jeg håper om det... Det letteste du kan gjøre i humor og underholdning, det er liksom å dride ut noe, men jeg vil ikke gjøre det. Jeg vil prøve å snu på det. Og gjøre det med kjærleik. Ja, ikke sant? For du kødder ikke med teksten heller, du? Eller gjør du det? Jo, i noen av musikkvideoene som jeg vet ikke om, vi har faktisk ikke, det er ingen som har lagt merke til det enda, men i hvert program som har gjort en parodi på musikkvideo, der teksten er lik helt til midten av låta, og så snur det seg. Er det der det skjer? Men det er det ingen som har oppdaget til enn til nå. Nei, det er sant, for jeg tenkte sånn, ja, Don't You Cry For Me Tonight, Guns N' Roses, tenkte jeg, ja, det er helt likt. Også, da har du ikke følt med i timen. Da har jeg ikke følt med i timen. Men det er helt ok, du er ikke alene, liksom. Nei, men nå har jeg følt noen 100 000 til, så vet jeg da, heldigvis. Nå kan du kjøpe DVD-en til jul, og så får du se om det kan liksom være litt sånn skjell og greie. Skal vi se litt av musikkvideoen din nå? Ja, ja. Ja, vi kjører på. Det høres akkurat ut som de ekte artisterne. Thank you. Ja, vær så god. Ja, det setter pris på. Ja, og du, det har jeg hørt rykte om da, at du som vokalist selv skrev kontrakt med Sony i USA, og du har tatt av 2 millioner av dine egne sparepenger, og satt av til... Ok, vi skal prøve å gjøre en lang historie kort. Ok. Før jeg startet med Fartøyvalen, som egentlig bare, altså forestillingen min, som kun skulle spilles i 2 uker i Stavanger, som jeg nå har holdt på med i 3 år, så sendte jeg ut en demotape til et par selskaper, hadde aldri rett med å få svar, men så plutselig så får jeg en telefon på en tirsdagsmorgen fra en som, jeg trodde det var kødd, for liksom, it's too good to be true. Og det er en dame som presenterer seg som sekretær for Sony Music i Los Angeles, og så vi vil høre mer og gjerne se om vi kan finne noen sånne felles ting. Og jeg var veldig spydig, for jeg var sikker på noen som kødda med meg, men etterpå når jeg skjønte det, så ble jeg jo, jeg angret seg en hund, så jeg tror jeg ringte opp igjen og beklagte meg og sånn, men vi fant ut at vi skulle liksom samarbeide videre og se om det var muligheter. Men i stedet for det som er feil, hvis du som artist går inn på, det kan samme skje i Norge, du går gjerne til plateselskap, sier du her har du 10 låter, så sier de ja, dette er veldig bra, vi som plateselskap betaler alt. Så finner du 2 år etterpå, nei, vi har vel funnet en ny gaute som er mye bedre, og ikke sant, mye mer good looking, eller hva det skal være, som er mye mer inn i tida. Og der sitter du da med fingeren i revet, og har brukt 2 år av ditt liv, og du kan ikke gjøre noen ting, og de er i alt. Da sa jeg til Sony at jeg vil garantere meg, for det viktigste for meg, det er liksom å få gjøre nye ting hele veien, og få utviklet meg selv. Så sa jeg, kan jeg betale for skiten selv? Så sa de, ja, ok, vi er ikke vant med, vi kan gjerne gå inn på en sånn. Ja. Og det er det vi jobber med nå. Ah, ja, så det blir kanskje noe snart. Det vet vi ikke. Jeg tar så lenge pumper slår, og sol og skinner, og så er jeg happy. Det er bra.